Hallo, hallo, det er Nordix Jo, og velkommen tilbake til XCOM 2. Vi skal ut på nytt oppdrag, folkens. Problemet er bare det at vi har noen skadet soldater. Jeg skulle gjerne hatt med meg Mad Dog og Hype, men det ser ikke ut som jeg får deg med meg denne gang. Men vi har et viktig oppdrag som må gjøres. Jeg prøvde å ignorere det litt og liksom scanne litt, men jeg fikk beskjed om at hei, det oppdraget her er veldig viktig, og derfor må du gjøre det oppdraget her. Problemet nå er bare det at jeg husker ikke hva oppdraget det var. Var det den? Ja, her er det. Ok, for dette her er sånn Council Mission, ting-tang. Operation Dragon Walker, Neutralized Target. 166 supplies får vi for den, og 103 Intel. Og Intelen, den kommer veldig godt med nå, for da kan vi begynne å handle på Black Market. Pluss at supplies kommer godt med. Vi tenker på at vi kan kjøpe det vi trenger på Black Market for å lage nye våpen, som igjen koster supplies. Som om det er en supplies. Nei, ok. Launch mission. Det var helt sikkert bare jeg som tok den spøken. Jeg er ikke kjent for å ha verdens beste humor. Så ja, beklager det. Ok, skal vi se. Du har allerede plukket ut shotgun, du Miss Novikova. Ja, men det er greit. Det er helt greit det. Du også? Magnetic rifle. Hva er det? Du har... Åja, det hagler det, ja. What? Lagte jeg det da? Tror de bare lagte sånne rifler, jeg? Ok, greit. Men du, Pippi, du er medic, så du skal ha en sånn med deg. Ok, så det vi skal ha med oss denne gang er Vasiljeva, som er med som grenadier. Og så har vi sniperen med oss, som da er Ivanova. Og så har vi da Pippi, som er medicen, og ser ut som lideren akkurat nå. Jeg vet at når de står i midten, så har det har ingenting å si, men jeg har alltid sittet på det sånn i XCOM, at det er de som står i midten, det er de som er lideren på laget. Jeg har bare alltid sittet på det på den måten. Og så har vi med oss gode gamle Wolverine, som skal gjøre en god jobb denne gangen også. Og så har vi da med oss Skådi Novikova, som hun skal bli med den nye shotgunnen Launch Mission. Jeg synes det ble stilig når Wolverine fikk sånn kaps. Ikke det at den kapsen gjør noe spesielt, men hun så kulere ut, synes jeg. Ok, begin mission. Skal vi se her. Om det er noe sånn cutscene, eller om det bare går rett inn. Ja da, nei da. They've asked us to move in and deal with this person once and for all. As always, we'll need to eliminate any hostile forces protecting the package to secure the area. Capture the target if possible. Use force if necessary. Okay. Neutralize target. Capture or kill enemy VIP. Hva skjer hvis jeg klarer å capture den VIP-en? For de som ikke vet hva en VIP er, så betyr det rett og slett very important person. Nei, det betyr ikke det. Det betyr very important person. Det gjør det. Ok. Let's do this. Det jeg er spennende på nå, det er om jeg kommer til å være concealed. Oi, det hakket veldig. Det er første gang jeg sitter hakket når de springer ut av skipet, tror jeg. Menace 1-5, target location confirmed. Move to engage. Move to engage. Yep. Ok. Og så skal vi der til. Ok, greit. Jeg tror vi er concealed. Yes, vi er concealed. Nice. Ok. Ok. Dette er enden av kartet. Ok, jeg liker alltid å sjekke det først. Det er mitt tips nummer 1, hvis du skal spille det spillet her. Altid ta kameraet nedover og finne ut hvor hjørnet på kartet er, så vet du mer hvor de angriper fra. Ok. Ivanova er jo sniperen vår. Ivanova bør komme seg litt opp i høyden, synes jeg. For hvis hun kommer seg opp i høyden, så har hun bedre oversikt med sniper-riflen sin. Og det er en bra ting. Så vi flytter hun der til først. For jeg ser at det er en stige der, så jeg vil at hun skal begynne å gå mot den stigen. Jeg vil bare bekrefte at det ikke var noen her først. Sånn.
Og så er det Wolverine. Du skal jo selvfølgelig frem i fronten. Så du skal faktisk helt der til. Nå skal jeg bare dobbeltsjekke at ikke hun springer gjennom en sånn rød zone og røper hvor hun er. Det som er fint med hun, det er jo det at hun... What? Hvorfor sprang du ikke helt bort? What? Trykte jeg feil? What? Ja, ja. Whatever. Det er greit. Men sender deg der til... Jeg synes det er litt rart at jeg ikke har sett noe der nå. Og så er det grenadieren vår. Jeg lurer på om du faktisk skal stikke der til, så må få litt øversikt den veien. Og så er det da Pippi. Du Pippi, du Pippi. Du skal... Du kan bare stikke der til, føler jeg. Ok, litt spesielt at jeg ikke har sett noen fiender, for det... Jeg har jo fått litt øversikt nå, har jeg ikke det da? Ok, nå, Ivanova, da kan du komme deg opp på taket. Og det er en bra ting. Det er en veldig bra ting. Jeg skulle bare likte å ha helt dekket her oppe, men det ser det ikke ut som vi får. Så da klatrer du bare opp der. Enkelt og greit. Ok, flott. Flott. Det som er skummelt med å ha folk på taket sånn, det er det at hvis det kommer sånne svære roboter, så kan de sprenge taket, og da kollapser bygget. Og det, jeg har mistet mange teammates på den måten, for å si det sånn. Skal vi se, du skal bare langt frem du, Wolverine, for du er dekket. Om de andre blir oppdaget, så vil du fortsatt være concealed, så det må vi utnytte oss av. Du skal der til. Vi har to rangers med oss. Oi, det var ikke jeg klar over. Ja, det var jo en squaddy, ikke en rookie. Det er jeg ikke fullhet med her. Ok, vet du hva jeg tror vi skal gjøre? Jeg tror vi skal bort til den døren der, og så skal vi faktisk åpne den, og så se om det er noe inne i det bygget her. Ja, det er det faktisk. Flott, ok, da vet vi litt mer. Da vet vi litt mer om hvor de er, og sånne ting. Og det er jo det vi vil vete. Skal vi se. Pippi. Du stikker der til Pippi. 10-4. Så, hvor er de på vei hen, mon tro? Det ser ut som de er på vei ut, kanskje. Begge de har mye liv, og det er ikke helt bra. Du skal bli i Overwatch. Sånn. Du, Wolverine. Hva skjer hvis jeg åpner den døra, egentlig? Du skal der til. Så skal du gå inn i Overwatch. Du kan stikke der til. Og gå inn i Overwatch. Mens du skal åpne døra. 69 og 68. Du kan få inn en granat her og begynne veldig tidlig. Jeg har 10 turns. Ok, nå må vi tenke litt her. Altså, jeg har 10 turns å gjøre dette her på. Og hvor langt må vi da? Vi må bare der til. Vi skal faktisk inn i det bygget her. Ok. Da tror jeg vil gå til angrep. Det jeg tenker på nå er, bør jeg speide etter flere fiender før jeg går til angrep nå? Eller skal jeg faktisk bare gå til angrep med en gang? Jeg tror faktisk jeg vil gå til angrep med en gang, men det jeg vil gjøre er å flytte... skal vi se, hvis du bare stikker der til foreløpig, Pippi, så får du sjansen til å heale de andre hvis det skulle skje noe. Det vi skal gjøre, vi skal ta en aid protocol. Ja, nå tok vi den på oss selv. Det var ikke det som var planen, det var Elena som skulle få den. Ja, ja. Gjort og gjort, og elg og alt dette greiene her. Skal vi hive inn en granat? Vi hiver inn en granat. Vi kjører på. Vi kjører rett og slett bare på. Da er vi i gang. Oi! 4 damage på den ene. Det er nice. Det er flott. Veldig bra, Elena. Veldig bra. Så er spørsmålet. Hvor springer de hen? Hvor springer de hen? Der har vi en. Åh, Magnetic Rifle. Eller Shard Rifle, hva det heter. Boom, ok, greit.
Men det er deres tur, så nå skal vi se hva som skjer. Hvis han kommer ut, så vil nok Hype... Nei, det er ikke Hype man med oss. Men den nye sniperen får... Panic. Ikke spring inn. Please, ikke spring inn for all del. Hva enn du gjør. Ja, ok, good. Og så skyter du. Nice. Ja, men det er bra. Det er kun én... Oi, du bommet det. Ok, det er kun to negative ting med det at de skyter sånn selv. Det er det at de bruker skudd unødvendig. Og så kan de jo bomme sånn som de gjør nå. Og jeg er... Se her. Vis hva du kan! Ja da! Nydelig. Ok, flott. Veldig bra. Det er mulig vi har en ny hype. Det er mulig vi har en ny hype på lager. Ok, slapp av. Dette går fint. Ok. Du har 68% der. Du kan bruke slash, og da gjør du 7-9 damage. 1, 2, 3, 4, 5, så det er 5 der igjen. Det betyr at du skal kunne ta han, og det skal du gjøre. Du har 94% sjanse på å treffe, og det treffer. Nice! Wolverine er genial. Hun er genial. Ok. Panic removed. Ja, men det er bra. Det er bra. Så spørsmålet da. Skal vi la han bli ut forbi, eller... Nei, hun mener jeg. Eller skal vi sende hun inn med resten av gjengen, sånn at hun kan snipe? Jeg tror faktisk du bare skal komme han inn ned, jeg. Jeg tror faktisk du bare skal komme han inn ned, for vi må jo flytte oss fremover. Vi har bare 9 turns her. Så du stikker der til, ja. Flott. Og så er det Novikova. Novikova, du... Skal vi se. Jeg ser noe litt interessant her. Det er en andre etasje her, og vi kan se inn vinduene, men på samme tid så er det ikke noe fiender der inne som vi kan se nå. Så jeg vet ikke om det er noe vits. Så jeg tror det er godt nok at du går der til. Ok, her har vi de. Jeg skulle ikke ha flyttet hun ned fra taket likevel. Ai. Men det går fint. Skal vi se. Vi kan frage han. Han har bare 3 liv, så han kan vi ta på en frag. Og det skal vi gjøre. Vi ser om vi kvitter en. Der var han død. Flott. Fikk ikke se det så bra i kameravinkelen der, men han er i hvert fall død. Og så skal du, Pippi, få lov å skyte han litt. Så du stiller deg på hjørnet der. Du har bare 34% sjanse da. Men jeg tror du skal få lov å skyte litt for det om. For du har magnetic rifle nå, så det kan være at når du treffer så gjør du litt damage. Nei, mist. Ok, men det er greit. Det var bare for å få litt experience. Experience er en bra ting. Alien activity? Wolverine da? What? Jeg trodde Wolverine skulle få lov å flytte på seg, jeg. Og dette er ikke bra. Ja! Gjør han det jeg tror han gjør? Ja, yes, nice. Han bare får opp en zombie. Det er ingen problem. Da sløser han turnen sin. Men det er jo ikke farlig det her. De er jo så trege. De kan være farlige. Jeg har opplevd at jeg har faktisk mistet en soldat på grunn av en zombie. Men dette er jo faktisk første zombien vi ser, tror jeg. Så langt. Wolverine, hvis du tar en ny slash nå, så har du 100% sjanse for å treffe. Han har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Du treffer 7-9. Ok, da må vi se litt her. Hvis du bommer, så har... Ok, ja, dette skal vi gjøre. Wolverine, hvor er du hen? Der er du. Nei, der er du ikke. Hvor ble du av? Der er du. Slash. Og slash. Hvis Wolverine bommer nå... Ja, det går bra. Jeg har bare en liv igjen. Og saken er det at vi har muligheten her til å slashe med 88% sjanse for å treffe. Og det er nettopp det vi skal gjøre. Please, sier du gå på innsida. Nei, ikke utsida. Nei, innsida. Nice, for da går vi dekket. Sånn, der var han død, og da forsvinner hun zombien. Nydelig. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg sitter med tommelen opp her, folkens. Til skjermen. Jeg lever meg litt for mye inn i spillet, tror jeg. Ok, flott. Nydelig. Så fikk vi en promotion der og greier. Ivanova. Inn med deg.
Og Elena. Du stikker O inn. Og Pippi, du stikker O inn. Du skal faktisk helt bort til døra. Sånn, flott. Ok, sniperen er i en helt ok posisjon, tror jeg. Jeg tror hun skal kunne se inn døra der når den døra blir åpnet. Så derfor skal du bare gå inn i Overwatch. Wolverine, du skal gå på hjørnet. Og så skal du gå inn i Overwatch. Mens du, Pippi, skal åpne døra. Ok, vi ser ingen. Interessant. Det var litt interessant. Det var faktisk veldig interessant. Jeg hadde nå reknet med å se i hvert fall noen. Ok, men da stikker du videre inn der. Og går inn i Overwatch. Elena, du... kan bli med inn. Pippi. Overwatch. Ok, se det. Wolverine, du går videre inn. Her har man. Ok, skal vi ta han? Eller skal vi fange han? Skal vi se. To capture the VIP, move a soldier to close range and use the subdue ability. Subdue. And carry the unconscious VIP to the evac zone. Ok. Interesting. Panic this. Okay. Hvis jeg sender deg inn der til, kan du da grabbe den personen? Det kan du. Subdue. Dette har jeg aldri opplevd i spillet. Er dette en del av DLC-en, kanskje? Eller DLC-erne? Jeg har aldri vært med på sånne oppdrag før. Flott, flott, flott. Du bare blir der, i Overwatch. Wolverine, du blir O i Overwatch. Elena, du skal flytte deg ut. Eller, videre inn. Og det samme skal du, Pippi. Nei, du skal faktisk der til. Og så skal du gå inn i Overwatch. Her kommer reinforcements. Ok, og det er den veien de skal. Jeg tror de skal andre veien, jeg. Ai. Ai. Jeg var på halvveis rett spor da. Jeg trodde han var oppi her, av en eller annen grunn. Men han er jo der. Betyr det at jeg må ut der? Ja. Ok, skal vi se. Wolverine. Du stikker der til. Og så åpner du døra. Elena, du stiller deg der. De var close. De var veldig close. Oi, jeg liker ikke dette. Dette er en vrien situasjon. For de er litt for nær. De er rett og slett litt for nær. Du skal begynne å flytte deg den veien, for vi må begynne å tenke på flanking her, Pippi. Så du stikker der. Wolverine. 58 der. Du har 100% og 94%. Hvorfor gjør du bare 4-6 damage på han? Hvorfor gjør du plutselig så veldig lite? What? Men jeg kan også kaste en øks. Det koster meg ingenting. Så det prøver vi. Og det var bom. Ah! Ok. Ok, greit. Jeg forstår ikke hvorfor du bare plutselig gjør 4-6 damage. Det synes jeg var litt snodig. How do we do this one? Vent litt. Ah, ok. Hvordan gjør vi dette? Hvordan skal vi gjøre dette? Skal jeg trekke tilbake?
Jeg har fem turns. Jeg kan flytte på alle. Når det gjelder granater, så kan vi treffe begge. Dette er en vrien situasjon. Dette er en vrien situasjon. Han har det der sverdet sitt, og det liker jeg ikke. Så, vi gjør sånn. Bra. Nydelig. Du har 48% sjanse på å treffe der. Please, treff. For om du treffer nå, så hjelper det oss så veldig. Ja! 10! Ho, ho, ho. Wow! For en hit! For en hit! Ok, Og skal vi satse på at hun får full hit? Og dette er risky. Dette er risky, but here we go! Hva skjedde? Ja, du tok den! Fantastisk! Her kommer noen reinforcements. Ok, det er vanlige soldater og en sånn generalting. Greit, det er greit. Men det er vel ikke deres tur nå, når de nettopp har kommet på kartet, er det det? Jo. Å nei. Nei, ok. Det var jeg litt redd for at de skulle få begynne. Vis hva du er god for nå, Anna, for du kan bli den nye hype, eller enda en hype. Så, vis hva du er god for nå. Neida, hva er dette her? Hva er det da? Ok, du kan hake, men det er ikke det du skal. Ei. Klarer du å hive granater bort der? Nei, det gjør du ikke. 70% der. 69. Altså, du må jo komme an i dekning, det er jo ikke tvil om det, da. Så du stikker bak der. Da har du fortsatt 70% på han. Og du har 69 der. Har du flere granater igjen? Det har du ikke. Oi, dette her var spennende. Dette her var veldig spennende, plutselig. Overwatch. Du skal ha kommet deg ut, du. Du skal faktisk dertil for å sikre noe loot. Nå må ikke jeg glemme VIP-en som jeg skal ha med meg her. Jeg har 4 turns igjen. Advanced laser sight. Nice. Ok. Treff. Ja! Full treffer! Wolverine! Så er spørsmålet, får han karen her da panikk og stikker av, eller blir han der? Det vi skal gjøre, vi skal flytte deg litt nærmere. Nei, du får fortsatt ikke... Ok, men vi skal ta aid protocol på Wolverine. Så at hun får litt ekstra dekke. Sånn, pluss 20 defense. Oi, det var enda en der, ja. Stemmer det? Det var bom. Overwatch, ok. Ok. Dette så begge setter seg i Overwatch. Interesting. 35% sjanse for å treffe der.
Skal vi se, hvem skal du slashe? Jeg kan velge hvor... det visste jeg ikke. Kan vi velge hvor jeg skal ende opp? Det er kult. Men vi skal jo der til. Vi skal se, det vi skal gjøre. Vi skal prøve å se hvordan det er med slashen her. Ok. Hvis du slasher han... nei! De er jo i Overwatch, din vims! Det var miss. Jeg har en tendens til å glemme at fienten nå kan være i Overwatch, men de bommer begge to! Fantastisk! Det betyr at vi kan slashe han. Og så kan vi gå og slashe... den neste. Skal vi se. Det du skal gjøre, du skal stikke der til. Og så skal du plukke opp han. Sånn. Og så... tror jeg du skal få lov å prøve deg på et skudd igjen. Pippi. Ja da, Pippi, det er bra! Det er bra! Ok, for det vi kan gjøre nå da, er å springe bort her. Og du må ta med deg VIP-en. Og du skal bli med. Dette her har jo gått veldig bra til nå, da! Oi! Det var det vist noe som brant. Ok, skal vi se. Du kommer deg der til. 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 Det er bare du som ikke kommer deg der til. Men da stikker du bort der. Sånn. Og så er det deg. To turns igjen, så dette her går. Ivac. Ivac. Der ferer Wolverine, og så er det da du som skal vekk. Og så er det du som skal vekk. Og så er det deg. Ok, så da er det bare Pippi igjen. Og der kan Pippi gå inn i feltet. Og sånn, og sånn. Nydelig oppdrag, nydelig oppdrag. Jeg tror vi fikk to promotions, stemmer det? Flawless, vi tok 10 fiender. Jeg er veldig spent på hvor mange kills vi hadde per turn her nå. 60% på treff, det er ikke bra. Average damage på 4, ok. Average enemies killed per turn, 0,75. Death most damage, Wolverine. Most under fire er Novikova. Moved furthest er Elena. Average cover bonus 28,79. Men uansett, Operation Dragonwalker, det gikk veldig, veldig bra. Sånn skal det gjøres, team. Sånn skal det gjøres. Nå er jeg spent på hvor mange promotions jeg fikk. Tror jeg fikk to. Jeg vet jeg fikk én. Det er jeg helt sikker på. Men jeg tror jeg fikk to. Totalt. Ok, vi fikk bare én. Ok, greit. Det er Novikova, som er en ranger. Ok, vi har allerede en Phantom, så kanskje vi skal gå for en Blademaster. Skal vi se. All sorts attack steal plus 2 extra damage. Den er pluss 10 aim. Nei, vet du hva? Du skal gå Phantom Duo. Du skal gå Phantom Duo. Se det! Og så har vi fått Advanced Lighter, lighter faktisk. Vi har fått en avansert lighter. Advanced Laser Sight. Increase critical hit chance by 10%. Improving even further with proximity to target. Nice! Then a nice. You and your crew have dealt another serious blow to the aliens' efforts today, Commander.
Impressive work. Thank you, thank you. Se her, vet du. Da har vi viljestyrken til Pippi tilbake. Og ting har gått veldig bra i denne episoden her. Veldig bra oppdrag. Da, folkens, må du trykke like hvis du vil at det skal komme mer enn 18 episoder og sånne ting. Og tusen hjertelig takk om du tar deg tid til å bare trykke på abonner-knappen, så får du beskjed når det kommer nye videoer og sånn. Du kan trykke på dette tannhjulet på siden av abonner-knappen, så kan du velge at du skal få e-postvarsling når det kommer nye videoer ut og sånne ting. Og det er veldig greit. Jeg bruker det på Good Mythical Morning og får med meg hver eneste gang de legger ut en video. Jeg elsker den kanalen. Shoutout til Good Mythical Morning. Så tusen takk til deg som abonnerer. Vi ses, folkens. Ta-ta!